er på 8. mars-markeringen midt på Jonstorvet. Og vi er her for å være med i kvinnetoget og høre hva studentene tenker. Hva gjør du her i dag? Jeg er her for å støtte, hva skal jeg si, kvinnebevegelsen, feminisme, alt det som har skjedd tidligere som har gjort at vi har så mye like rettigheter som vi har nå. Og også støtte den fremtidige arbeidet som vi trenger å gjøre for å jevne ut forskjellene enda mer, fordi vi er ikke ferdige enda. Fordi det er utrolig viktig at kjønn ikke skal ha noe å si for hvilke muligheter du har i livet. Og derfor er det også utrolig gøy å kunne stå bak en parole som ikke sier at det er kun to kjønn, men også sier at alle kjønn skal ha muligheter. 5, 6, 7, 8, gratis selvbestemt abort! 1, 2, 3, 4! Fordi det er viktig å stå opp for kvinners rettigheter. Jeg går i toget hvert år, og her var det mange paroler jeg synes er interessante. Vi er egentlig på vei til en konsert, men så tenkte vi å slenge oss på der, for det er ganske bra. Vi er enige i det som skjer. Jeg kjemper for kvinners rettigheter og likestilling, både i Norge og hele verden. Lenge leve frihet! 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 Man kan støtte opp om man er mann eller kvinne. Det er jo ikke så mye å si. Det er like rettigheter vi vil ha, da bør vi jo alle delta i å vise at det er det viktigste målet vi kan nå. Hvilken sak er viktigst for deg her i dag? I dag så går vi under vår egen parole, som er en av tre kvinneprofessorer er ikke nok. Vi ønsker at flere professorer er kvinnelige. Det er en alt for lite andel utifra hvor mange kvinner som faktisk er med i akademia. Jeg har valgt å stille meg bak parolen kjønnsfrihet, er det det heter. Mangfold er bra. Det synes jeg er viktigst i dag. Ja. Utdanning er en veldig viktig sosialt utjevnende faktor. Og jeg tror virkelig på at ved å tilby og kunne gi like muligheter til det, da, så vil man kunne endre en del holdninger, men også utjevne forskjeller som ikke er noe man velger selv. Bedre hjelp til voldtektsofre, og at man gir mye mer midler til voldtektsetterforskning. Også skjønnhetstyranni da, selvfølgelig. Det er også veldig viktig i Norge i dag. Vold mot kvinner, voldtekt og alt det som skjer nå, voldtektsspilling som har skjedd i Norge, er en av de viktigste tingene. Men jeg er med på Free the Nipple akkurat nå. Så det er liksom den parolen som jeg går med nå. Som også er en viktig sak, det å ikke seksualisere kvinner på den måten, bare fordi at vi har pupper. Men kvinner skal kunne være like på det området også. Jeg synes ikke at kjønn skal bestemme mulighetene dine i verden. Vi valgte vel å gå for antirasistisk kvinnekamp mot æreskultur. Ja, men det var veldig mange som stoppet pornokulturen, altså veldig viktig, og at feminismen er grenseløs. Det var veldig mange viktige saker. Jeg er opptatt av mer internasjonale også, for jeg synes det har fått litt oppmerksomhet i forhold til feminisme de siste årene. Jeg synes det er viktig at man tør å ta tak i de sakene også, selv om man kan, mange på venstre siden kan ofte, jeg er selv på venstre siden, men man kan ofte være redd for å ta tak i de kampene av flykt for å si rasistiske ting, men jeg mener at man kan skille mellom det, og jobbe for det også, og ikke være redd for å ta den kampen, for det er veldig viktig, og ikke glemme. Riktig kommer sjøen om fjellene slår.